Helt siden vi var små, så har vi syntes det har vært veldig interessant å høre bestefar og mormor snakke om det vi kalte gamle dager, da. Vi skulle gjerne ha levd i gamle dager. Og bare familiehistorier og noen artige, liksom, bare om slekta våres. Så vi har jo alltid hatt den der lille interessen av å finne ut mer om Kildal-slekta, da, for å kalle det det. For den har litt betydning, i hvert fall her i Moss. Men vi har på en måte ikke helt visst hvordan vi skal gjøre det. Med MyHeritage så har vi nå faktisk fått et verktøy som kan fungere. Så nå tar vi kjøreturen ut til Nes og besøker mamma, og tenkte vi skulle ta og ha med henne på slektsforskning av Kildal-slekta. Så hun får lære om familien sin, hun også. Og det er jo kjekt og spennende. Så vi får se, nå blir det veldig gøy å se hva vi finner ut, og hvem vi finner, og sånne ting, da. Ja, hun ble veldig interessert når hun hørte at vi skulle forske på slekta våres. Og Kildal er jo 50% av hvem vi er, så det er jo veldig gøy å finne ut av det her. Hallo! Hallo! Hei! Ja, klar for å finne ut mer om Kildal-slekta? Ja, ja. Det her er da myheritage.no, som da er den siden hvor du kan sette opp ditt familietre, da. Eller ditt slektstre. Ja. Når du går inn på hjemmesida, så må du registrere deg for liksom å komme i gang. Mm-hmm. Til å liksom kunne bygge ditt slektstre. Mm. Og så, når du kommer i gang, da, så får du tilgang til mye mer hvis du tar et sånt premium-abonnement. Okay. Eller premium-versjon. Mm. Du får også app til telefonen og kan få det på iPaden og sånne ting. Da, så du kan sitte og holde på med det på vei til jobb hvis du pendler eller et eller annet sånt. Da. Her har Pia begynt og fått inn oss, også deg, og så har vi mor og bestefar her. Ja. Og så er det da liksom videre fra mormor og bestefar, da. Ja. Og det er jo veldig greit da for oss å ha med deg, for du kan navnet flere. Jeg kan i hvert fall de navnene der. Ja. Og da kan vi ta, for eksempel, legge til far, da, på bestefar sin. Sigurd. Sigurd. Mm, Kildal. Han var jo ikke noe doktor. Det kan du vel egentlig bare la være, for det er ikke noe sånn. Han hadde bursdag 24. april. 24. april, og så var det... 1885, ja. 100 år før meg, ja. Fødselssted. Han er vel... Nei, han er ikke født i Moss. Nå skal jeg ikke si det helt sikkert, men jeg lurer på om det var Porsgrunn. Porsgrunn? Hvorfor? Vi kan prøve det. Ja, det står i hvert fall det kirkebøker og... Husker du datoen han døde? Ja, 24. april. Ja. Ja, det er helt sykt. Han døde på 92-årsdagen sin. Så 24. april 1977, og det er Moss. Dødsårsak, naturlig alderdom, og han er gravlagt i Moss. Ja. Så ok. Da har oldefar kommet inn her. Ja. Og så er det jo da en sånn svart bånd på han, fordi han ikke lever lenger. Mm-hmm. Og så er det også en sånn grønn, som vi sier da, smart matches, noe som vi sier at programmet sier at ok, nå har vi funnet noe som kanskje matcher deg eller personen. Ja, ja, det er han. Ja. Sigurd Einar, det hadde jeg glemt at han hadde Einar. Ja, det hadde jeg jo. Og jeg visste jo, var veldig klar over det egentlig, men så han er født i Oslo. Ja, ikke Porsgrunn. Nei, for Georg Martinius Kildal og Samueline. Olava Kildal, vet du hva? Det har faktisk jeg ikke hørt. Ja, men hva er det? Samueline? Nei, jeg har ikke visst hva han heter. Og nei, hun døde tidlig. Ja, dette her er jo moren til... Ikke sant? Så du har ikke treffet henne? Nei, for min farfar er født i 1885, så ja. Nei. Nei, det er greit. Nei. Jeg tenkte litt feil. Men jeg har truffet Arthur Georg. Ja. For han, tror jeg det var han som bodde i Vancouver. Ok. Ja, det han kalte for Lille Arthur. Ja. Og da, siden de her er riktig person da, så tenker jeg at hvis vi trykker på gjennomgå treff, skal vi se, og da ser vi nedover her at det er, og da kan vi trykke på legg til treet ditt der. Hans sønn, hans bror og hans bror. Nei, så morsomt.
Men da, hvis vi trykker på slektstre nå, så skal jeg bare se hva de har lagt til av folk. Ja, for nå har de fått inn da... De har fått inn henne også. Også Samueline. Samueline, og gjør meg for et navn. Ja. Og da kunne vi jo gått til... Hun heter Caroline. Men hva pikenavnet hennes var, det vet jeg ikke. Nei. Da må vi ringe bestefar. Ja, men vi kan søke på giftnavn, men det er Caroline med C eller K? K. K. Caroline. Vet du når hun døde? Jeg tror hun døde i 62-63, men altså, prøv. Vi kan ta 1963, og så kan vi flytte, for her ser du, ikke sant, at du kan, i stedet for eksakt, så kan du ta omtrent. Ja. Oh, ja. Og så kanskje den finner da... Okidok. På Caroline så kom det jo ikke noe sånn grønn, nei, grønt merke, så smart, hun har dem ikke noe smart treff på, i hvert fall sånn, ikke enda, før vi, nei, kanskje får litt mer eksakt informasjon, ja, eller noe sånt nå. Men nå ser du at nå har jo brødrene til Didur kommet opp, og ja, foreldrene til den, Sigurd. Nå som vi har fått inn foreldre til bestefar og... besteforeldre til bestefar, så tenkte jeg at vi kan prøve å gjøre det sammen med mormor. Da har vi jo fått opp på mormor allerede, så har vi fått opp sånne smart matches, så bare går vi inn der og ser om vi finner ut noe mer av henne. Da trykker vi på gjennomgå treff her. Ja. Dette her er veldig spennende, kjenner jeg. Ja, og da kan vi ta bekreft treff her. Ja. Og da kan vi legge til mor og far på mormor. Skal vi se, og han heter Leif Kristiansen, og han var jo da sikkert en herr. Ja, han var en herr. En doktor han, eller? Nei, han var konduktør da. Ja. Hvorfor ikke det er noe på Leif? Altså, det kan hende er fordi at moren og faren hans gikk fra hverandre, og hun tok med seg noen av søskene til han og bestefar og dro til Amerika. Så ble han igjen her sammen med sin far. Din bestefar? Ja. Ja. Han ble igjen sammen med sin oldefar her. Mm-hmm. For hans mor emigrerte til Amerika og lot han bli igjen. Okay. Og det traumatiserte han absolutt hele livet. Det kom han aldri over. Mormor har jo flere søsken, så vi har forlagt til dem. Og da trykker vi på den plusstegnet under foreldra til mormor, som da blir legget til slektninger. Og så får du da liksom, kan vi legge til... Ja, men ja, da får du sønn og datter. Ja, så vi kan legge til en datter. Da har Guro og mamma fått forsket litt på Kildal-slekta. Hvordan synes du det gikk? Jo, det var morsomt. Ja. Ja, du blir nysgjerrig. Du blir veldig nysgjerrig. Du har bare lyst til å fortsette og fortsette og trykke på og trykke på. Så nei, det var interessant. Mm-hmm. Det... Hva synes du om nettsiden videre i seg selv da? Den var innholdsrik. Det var jo, du fikk jo tak i kirkebøker, du fikk tak i til og med DNA, men det har jo liksom, men nei, jeg synes det var bra. Mm-hmm. De har også en blogg som vi kan linke til i infoboksen under her, men et av blogginnleggene de har er da om 25 spørsmål som man kan spørre slektinger om. Jeg og mamma skal ikke ta for oss alle sammen i dag, men jeg tenkte jeg skulle spørre mamma om to spørsmål. Og det første er da, hvilken av forfedrene hennes du vil ha møtt? Ja, nei, jeg vil nok ha møtt farmor min. Hun døde når jeg var bitteliten, så henne husker jeg ikke. Nei. Og hvis du kunne spurt henne ett spørsmål, hva ville det vært? Ja, i og med at vi har lært en del om historien, men jeg tror, nei, jeg ville vite hvordan pappaen min var som barn. Han har jo fortalt meg en del, ja, men fra hennes synspunkt, som en mor, fra en mors synspunkt, jeg tror han gjorde akkurat som han ville, for det var helt ærlig. Ja, for det er sånn, jeg har alltid ment det at hvis jeg kunne truffet en av slektingene mine, så ville jeg truffet Didur. Altså Sigurd, han var jo en ledende historiebok. Mm. Han var altså født i 1885 og dro ut som 14-åring på, ja, seilskuter. Og har reist og seilet jorda rundt på seilskuter. Han har sett alt av det motoriske utviklingen, for han døde da i 77. Så frem til, han har sett alt. Den første bilen, det første flyet, det første toget, det første... Mm. Han har liksom sett alt det som for oss er helt
som alltid har vært det. Ja, Guro nevnte jo i begynnelsen av videoen det at vi elsket å høre mor og bestefar fortelle om gamle dager. Og jeg tror det er det som gjør også det at, for det første, utifra historien mamma har fortalt om Didur, eller Sigurd som han da het, er det sånn at han virker bare så, han virker så utrolig som bestefar. Ja, han... Og, men historien han kunne fortalt om disse såkalte gamle dagene. Det var den Didur. Ja. Didur. Var det liksom i stedet på farfar, liksom? Ja, når jeg absolutt ville ha helt og fulle oppmerksomheten, så var jeg, Didur! Ropte jeg da, og da kom han. For han bodde jo hjemme hos oss. Ja. Fra jeg var 6 år, bodde han hjemme. Og hver eneste søndag morgen, for den gangen, for vi gikk jo på skolen på lørdag da, så gammel var jeg. Da var det inn til han på søndag morgener og høre på historier. Det var vår første video i samarbeid med MyHeritage. Det kommer til å komme en til der vi skal forske på Lilleberg-siden av familien, der dere blant annet kommer til å mest sannsynligvis få se litt par filmsnutter fra Lom og Bøverdalen. Tusen takk for at dere så på. Tusen takk til mamma som ville være med på videoen. Tusen takk for samarbeidet til MyHeritage. Vi linker nettsiden deres under her, sånn at dere kan gå inn og forske på deres egen slekt. Vi ses i morgen, og så snakkes vi. Ha det! Ha det!